Endelig har vi fått et mål. Og det er nede i Larvik, fram Larvik godset. Har kommet en scoring. En hel banehalvdel. Her setter han fart, Amal Pellegrino, og så skyter han i mål. Godset, de tar oppskriftsmessig ledelsen. Pellegrino nå har nesten en hel banehalvdel. Her setter han fart, Amal Pellegrino, og så skyter han i mål. Godset, de tar oppskriftsmessig ledelsen. Det er vel akkurat det der Pellegrino ble hentet til Strømsgodset for å gjøre? Han er jo, altså han har jo farten hans, er jo veldig imponerende, ekstremt lange og ganske tynne bein, men og avslutninger er jo fantastiske. Altså innmellom så skudd og avslutninger kan være fantastisk for han, men det er jo sterkt. Raide jo fra, ja, fra midten av egen banehalvdel. Altså den 60 meteren der, raskere enn noen 60 meter, noen har sett dette studioet noensinne har løpt, men han får nesten sånn 200 meter steg når han passerer 20 meter der, så får han den litt sånn tilbakelente. Jeg er veldig fornøyd. Det var veldig nærmere. Jeg kan bare nevne at Fram Larvik hadde et skudd i stanga. Okay. Sønnen til Thomas Freire som hadde et skudd i stanga. Hjemme mot Strømsgodset, vi tar en titt på det. Det er jo en nydelig drakter her da. Nydelig drakter. Strømsgodset roter bort ballen i egen 16 meter, og Fram Larvik får slått inn via en godsespiller ut igjen, og så, oi, Pereira fra 16 meter i høyre stolpe der. Jonas Pereira. Sønn av vikinglegenden Thomas Pereira. Hvor stort behov har vi i norsk fotball for kule navn som Pereira? Det er et behov som er underdekket. Ja. Ja. Men vi har jo Moses Mava, som i dag har skåret hat-trick og en målgivende for KFM på under en omgang, så det er nok av fantastiske navn. Hvor fornøyd tror vi Karl-Erik Torp er på sidelinja der? Hvor høy hatten er han? En, det var jo en i stolpen fra Pereira ganske ja, så nylig, så det var vel et lite frampek på hva som skulle komme. Det er jo, jeg synes jo det er veldig gøy med Fram, for de har tatt så mange enorme steg siden i fjor. Ja, klubben lå med brekt rygg og var forhatt av alle. Etter. Er det et innlegg fra høyre inn i feltet som, oi, det går i gode dager. Og spretter over, er det den her? Det er Herman Solberg Nilsen som prøver å slå inn ja, fra sidelinja. Den humper forbi Morten Sætra i godsemålet. Jeg er vel ikke veldig fornøyd med det han driver med der. Nei, det var et pussy mål. Det var et pussy mål. Vi må nesten bare se det flere ganger, for det er jo utrolig deilig for Fram Larvik da, å komme inn i kampen. Som Ragnhild Bjørkli har skrevet på Twitter, et under må skje om vi skal slå Fram Larvik i kveld. Det sier vel noe om denne godsesesongen nå, som jo har vært alldeles blytung, men jøye meg, man skjønner jo nesten ikke noe da. Men det skifter jo retningen der da. Det ser ut som det skal gå rett inn, følge femmeteren omtrent. Altså, går den rett inn i stedet. Men det er merkelig. Men Fram, nevne, altså, Fram er en klubb med ganske store tradisjoner. Da. De er jo fra 1894. Selv så påstår de jo at de er Norges eldste klubb. Odd er veldig litt enig i det. De mener at de er det, og de driver og gnukker på uker. Og, nei, vi er to uker eldre enn dere, og vi er to uker eldre enn dere igjen. Så de gnukker frem tilbake, men det er jo, som det står, 15 i første 1894. Det er gammelt, hvertfall. Gammelt er det, det er ikke noe tvil om. Og dette er på et tidspunkt hvor vi i norsk fotball, altså, lag spilte med kalott, de spilte med, ja, men de gjorde det, ja, de gjorde det. For å skille på lagene. Nei, da var det blå kalott mot rød kalott og en del sånne ting. Hvorfor forsvant det? Ja, hvorfor forsvant det? Det er en fantastisk tradisjon. Og det var litt vrint å hedde med. Ja. Ja. Men det var også da den klubben ble stiftet, så og i ganske mange år der så var det lag som hadde trær på banen, det var busker ved siden av mål. Kristiansund var jo spesielt kjip å spille med. Men de lærte seg å bruke det, de spilte ballen opp i trærne og sånn at det trillet ned. Men det var flere elitserielag som slet på bortebane i dag. Strømsgodset var blant det. Nå skal du få se et raid av de sjeldne.
Amal Pellegrino tar seg over nesten hele banen i dagens cupkamp mellom Fram Larvik og Strømsgodse, og setter inn 1-0 etter 6 minutter. Men gleden holder ikke en gang til hvilen, for i det 38. minutt går Henrik Byklunds innlegg i mål og utligner for andredivisjonslaget. Vondt blir til verre for eliteserielaget. 10 minutter før slutt felles Ole Breistøl inne i feltet. Det går i bakken, og så er det faktisk straffespark. Er det ikke det da? Sindre Osestad sikrer 2-1 på straffe og sender Strømsgodset ut av cupen. Ja, nok en overraskelse. Det har vært mange av dem i dag. Fram Larvik slår altså Strømsgodset ut av cupen med 2-1. Så det er Strømmen, det er Fram, det er Bærum, det er for en fantastisk runde. Og ja, og dette er en bragd. Hva er det, et år siden, Thomas? Ja, det var vel i juli at de altså, spilte en kamp i andre divisjon, startet med 8. Åtte utespillere? Ja, 8 spillere totalt, tror jeg. Ja. Og kunne ikke fullføre kampen engang, fordi en av de ble skadet. Og så er de her nå, så de har tatt store steg. Som dere ser, kanskje har vært merke til, vi har fått besøk av en ny herremann i studio, Nils Fiskekjøn, leder. Hva er det som skal skje nå? Ja, nå skal vi trekke 4. runde, en stor omfattende trekning med 16 lag og 8 kamper. Mm. Det kommer til å foregå på følgende måte, at dere slett trekker annenhver deres ball og holder opp lappen. Lappen, som det heter. Er det noe vi må tenke på her? Ja, altså før vi gjør løs, så trekker vi først de 8 hjemmekampene, og så trekker vi motstand til lag 1, 2, 3 og så videre. Og en ting, ja. Jeg er veldig på sånn trekketeknisk. Ja, og det er viktig. Du må snu deg bort, og så må du røre før du trekker. Ja, ok. Dere skal få lov til å debutere som trekker i dag. Jeg ønsker bare lykke til, egentlig. Takk. Så hadde jeg som 10-åring fått vite at jeg skulle trekke en 4. runde i cupen, så hadde jeg mistet det, rett og slett. Hvem skal begynne? Like før det begynner, så må vi si at det er 2 kamper som spilles i morgen, så det er 2 kuler med vinner av. Ja, det stemmer. Det er Alta, Stabæk og Kongsvinger i Tromsø, som da venter i morgen. Thomas. Sett i gang. Jeg er litt bekymret for røringen i starten, for det er så mange baller. Var det derfor du prøvde å unngå det? Ja, var det derfor. Fram Larvik. Et kjent førstedivisjonslag, de fikk det hardt. Ja, det er Sørlandet, altså. IK Start. Det blir ikke noe cup på Sør Arena denne sesongen, altså. Jeg har ikke noe cupkull, og det blir ikke noe cupkull i år heller. Nei, så fryktelig langt unna. Fram Larvik får et frispark, 64-45. Se på den, da. Mr. Byklum, take a bow. Det der er rett og slett strålende. Sånn skal du jubles når du skårer i cupen. Ja, vi har klaget litt på at det har vært lite jubling fra eliteserielagene. Det er noe med at de forventer å score, men her er det et lag som selvfølgelig tar en stor skrell, og det er jo ikke bra nok av start, hva de driver med og hva de har levert. Det var fortjent seier til Fram Larvik, så det er det eneste laget da, som har røket. Nå er det noen kamper i morgen, men i dag eneste laget som vi forventet å gå videre, som røk. Det er Byklund som skårer mot gamleklubben på den måten. Det må være den beste følelsen i verden. I morgen så det har kommet et mål til, faktisk. Det har kommet et mål til. Vet ikke om de inne på varerommet vårt har fått med seg den scoringen. Men vi kan si så mye som at det er gult kort til oss. Hei til dere inne i varerommet. Har dere oppdaget scoringen vi har oppdaget? Der har de oppdaget den. Det er en scoring mellom Fram Larvik og Bærum. Dette andre divisjonsoppgjøret da, som vi har gledet oss så mye til. Det er et hjørnespark til Fram Larvik. Slås inn. Bakre stolpe, der står mamemor Ndaye. Ja, hun gjorde det, rett og slett. Det blir godt tatt imot i Larvik. Fram Larvik da, som slo Strømsgodset 2-1 mot Bærum, som slo Vålerenga 5-3. Det blir jo spennende å se forholdet mellom disse lagene før sommerferien, og så etter ferien igjen, når de møtes i serien. Veldig dårlig stemning uansett i det møtet som er etter ferien. Noen har noe å revansjere. Men den går inn den. Mame Ndiaye, hvis noen klarer å gjette hans forrige klubb, så uten å slå opp. Spør du oss eller de der hjemme? Dere. Ja, du spør oss. Ja, de der hjemme også. Ja. Nei, jeg har det ikke inne. Jeg har det på ingen måte inne. Rezzato i Italia. Ja, ok. Som er jo en klubb man jo ikke vet så mye om.
Som jeg vil vite mer om. Ja, ja. Nei, jeg har ingen informasjon på Rezzato, men han har bøttet inn mål den sesongen. Da. Det skal vi ha. Eller skal ikke vi ha. Det skal Mamman Diaye 6 mål han, på 9 starter i ligaen. 2 inn opp. Så, det, han er giftig nå. Absolutt respekt. Da. Vi får se om han fortsetter å være giftig hjemme mot Bærum. Som dere ser på skjermen, det lyser i rosa. Det endre etter hvilen, som dere ser på skjermen. Vi har fått en ny scoring. Vi skal etter hvert til dette andre divisjonsoppgjøret da. Fram Larvik mot Bærum i Larvik. Fram Larvik som slo ut Strømsgodset med 2-1. De fortsetter å score på hjemmebane i cupens fjerde runde. 1,5 minutter før pause her. Det er forsøksvis klarering fra... Tres igjennom til Herman Solberg Nilsen fra Sindre Osestad. Og så... ja, nydelig passning inn der. Er det 2-0 da, og hva skal vi si, militærhilsen til publikum? Det er såpass må man kunne... det er en veldig høflig gjeng der. Fram Larvik er på vei mot kvartfinale i cupen. Det er kjempegøy. Bare... og han er jo, altså, det er mange som blir lånt ut fra en klubb til en annen og må reise veldig langt. Altså, lånt ut fra Sandefjord til Larvik, og de deler en bygrense der. Så plutselig, så når du kjører nordfra gjennom Sandefjord, så er du i Larvik. Så verdens korteste reise der, men han har skoret mål før i år. Han. Så det er gøy. Ikke for Bærum selvfølgelig, men... et eller annet, en av skjerm da, med Fram Larvik der, noen som vel, de vant hovedserien. Ja, de vant 49-50 der, eller? Ja, altså de har jo, de har ikke sånne enorme, det er i hvert fall lenge siden de har gjort det veldig sterkt, sånn at det er på tide at de kommer seg til kvartfinalen igjen. Første gang da på siden 53. Ja. 66 år, det passer mellomrom. Ja. Nå leder altså Fram Larvik da, 2-0 hjemme mot Bærum. KFM Oslo Tromsdalen, der står det 1-1. Ranheim Brann 1-0. Det var det bedre stemning, i alle fall, hos Ranheim. Blakstad går på skudd, og der er det scoring! Et herlig Ranheim-mål! Og det skal skje mer etter pause. Mats Reginiusen er mannen bak ei fortjent 2-0-leying. Den leyinga er ikke farlig i det hele. For hvem er det det skjer etter en corner? Der er Ola Solbakken som sender Ranheim opp i 3-0-ledelse. Legg også ut, der er Blakstad, og der er det 4-0 til Ranheim! Kampen ender 4-0. Kristoffer Løkberg får et trist møte med sin gang. Skal vi til en kamp som allerede er avgjort. Fram Larvik og Bærum møter hverandre i andre divisjon til vanlig. I dag møtes de i cupens fjerde runde. For første gang siden 1953 feirer Fram Larvik at de er i kvartfinalen i cupen. I'm very happy, so let's go Fram, Fram Larvik. Mamma Mor Njaye var den som startet jubelkvelden i Framparken. 1-0 til Vestfoldlaget allerede etter 7 minutter. Bærum slo ut Vålerenga i forrige runde, men Fram Larvik byr på tøffere motstand og fiksere kombinasjoner. 2-0 ved Herman Solberg Nilsen. Bortelaget lå også under med 2 mål mot VIF og har også håp om en snuoperasjon her. Daniel Berg reduserer. Men Fram Larvik er ustoppelig i dag. Henrik Byklum får straffe etter 68 minutter. Han velger å ta den selv, men akkurat det skåter er ikke ustoppelig. Det er derimot Mame Mor Njaye som sender Larvik-laget til kvartfinale med sin andre skåring. Og han tror at cup-eventyret kan vare lenger. Yeah, why not? Because... we are doing crazy things from when the cup start to now, so we have to continue like this and believe in ourselves, you know. Hvordan har de det nå? Nei, dette er så sinnssykt, og vi vinner fortjent, og det er helt ellevilt. Bare se! Faen meg... ja, det er sinnssykt. Og nå er det... da er det kvartfinale for første gang på 70 år! Det er helt vanvittig hva vi har fått det. Og hva skal du i kveld nå? Nei, det vet jeg ikke, det får vi se. Det er ferie nå. Ja, hvem ønsker du det? Nei, det får vi se på. Det er ikke Tromsdalen vant, ikke de? Jeg tror Tromsdalen vant. Da vil vi ha de her. Bare herlig. Ja, deilig. Fantastisk. Fantastisk.
Ja. Man skuffet han der, det ble ikke Tromsdalen, men... Det ble ikke Tromsdalen, det kan bli KF med Oslo, men fram Larvik skal spille kvartfinale i Køppen. Ja, altså som man sier, det, altså, det eller 66 år siden er det. Men likevel, det ikke noe vanlig at Larvik har et lag, og fram var ikke nok i Køppfinalen 1913. Men nei, det fantastisk gøy, rett og slett. Mm. Da vant de da? Ja, de vant første, men så klagde Merkan til... Det var i 1912, det. Åja, 1912, ja. Ja, ok. Ja, nå er 1912, ikke ja, blant med 1913, da vant vi lodd, tror jeg. Overmerket til. Okay. Vi nærmer oss straffesparkkonkurranse. Hvis det blir seier mot Molde i Larvik, der festen allerede gått i gang. Ja, Ole Brasse, cup-bombe. Hvordan smaker det? Det ganske sykt. Faren har slått inn start, Raufoss og nå Godse. Fortsatt ubytt her og hjemme. Det helt sykt. Nu, hvordan smaker det her? Nei, det helt sinnssykt. Først start og så Raufoss og nå Godse. Det jeg så forbannet stolt av den gjengen her. Vi har faen meg jobbet så hardt hele vinteren, og det får vi betalt for nå. Vi vinner på slutten av kampen igjen i cupen. Så nei, først og fremst sykt stolt og veldig glad. Og dere på høyde gjennom hele kampen også? Ja, i hvert fall. De setter jo litt press på oss i andre gang, men det jo litt sånn, det blir mye lange baller fra de. Så når vi klarer å stå imot det, så har de på en måte ikke så mye å komme med. Men i første gang så synes jeg vi absolutt... Altså vi kommer mer og mer inn i kampen i andre gang, men i første gang spesielt så er det... Synes jeg vi som prøver å spille fotball. De hadde åpenbart en kampplan om å slå langt i dag. Så vi trives med de som gjør det, så det var helt greit for oss. Videre til fjerde. Der ja, knipsa vi og så var vi tilbake. Fantastisk. Fra Larvik altså, 2-1 mot Strømsgodset, men det fortsatt noen kamper. Det ble 3-0 til hjemmelaget Ranheim her i Trondheim, og det ble 3-0 til hjemmelaget Ranheim her i Trondheim over andre divisjonslag fram Larvik, men Ole Breisel, dette må ha vært et eventyr. Ja, frem til i dag så var det det. Nei, det har vært utrolig moro de fire første rundene. Så møter vi jo det sterkeste laget vi har møtt til nå. De vinner jo fortjent, men hva synd vi ikke fikk... Fikk satt sjansen vår, så vi fikk pyntet litt på resultatet, men jeg synes vi gjør en grei kamp. I hvert fall andre gang, så tør vi å stå på det, og så er det litt nivåforskjell, og det burde det være også. Føler du at det er langt opp, eller føler du at dere liksom er der dere skal være, og muligens i samme divisjon allerede neste år? Nei, nå har vi gjort det så bra at vi prøver jo på opprykk nå på slutten av sesongen, men det er jo litt forskjell. Jeg merker det i hvert fall kollektivt, og rutinene blant annet. Vi er jo veldig unge, så det er litt forskjell, men sånn ferdighetsmessig og potensialet så er det i hvert fall. Det er jeg sikker på. Takk for innsatsen, Åre. Fly du skal rekke, så du skal få lov til å løpe. Skal vi fortsette litt til med en Herman som er litt blidere? Du sa på forhånd at dere skulle ta dem på alvor, og det gjorde dere. Ja, vi gjorde det. Heldigvis, holdt jeg på å si. Det var et bra lag vi møtte som sto på i 90 minutter, selv om etter hvert så føler vi at vi får ok kontroll på det i hvert fall. Men de er farlige frem på, og jeg tror det for vår del var det veldig viktig å få første målet, og kanskje det målet mitt før pause også, som gjør at lufta går litt ut av ballongen også. Men alle honnør til fram Larvik, de fremstod bra. Skal vi se litt på om du får vel litt hjelp av keeper, så ærlig kan vi være. Ja, så tror jeg det er litt sånn, det er litt bølget nede i femmeteren der, og det vet jo jeg, så jeg setter den jo akkurat på en sånn hump. Som du ser, så spretter den litt. Så dere har rett og slett ikke glatt av banen, sånn at du... Nei, det er litt sånn tjuvtriks. Nei, sånn er det bare. Vi må ha litt fordeler hjemme også.